5, 4, 3, 2, 1, start. Nå starter du for tidlig. Nei da. 3 høyre på krøn, 4 venstre over krøn, 100, 3 høyre pluss, 60, hold venstre over lite hopp, 30, 6 høyre, 2 venstre, 2 venstre, 3 høyre minus over liten krøn, 5 høyre, 80, 3 venstre over 2 krøn, omgående, 5 høyre, 3 høyre. 5 høyre her, og så det 3 venstre over 2 krøn. Så det 5 høyre. Oi, der var det igjen. 5 høyre, 3 venstre over liten krøn. 4 høyre over liten krøn. 5 venstre, nyper 3. Og så du en varning. 3 høyre over krøn, nyper 2. 30, denne nyper 2. 3 venstre over hopp, 30. 5 høyre, 4 venstre. 30, 3 høyre, 4 venstre over krøn, 4 høyre over sprett, 60, 4 venstre, 3 høyre over krøn, 3 høyre, 3 høyre over krøn, og så har du en 3 venstre, 4 venstre pluss, 5 høyre over liten krøn, 6 venstre, 6 høyre 30, krøn 30, 3 høyre, 3 høyre, 3 venstre, pluss 30, varning, 3 høyre halvlang, nyper 2, denne nyper 2, ja. Så har du en 2 venstre, 2 venstre, kort 5 høyre over krøn, 5 venstre over krøn, 5 venstre over lite hopp, krøn 50, 2 høyre, 2 venstre minus, åpner, krøn 2 høyre pluss, åpner, 2 høyre åpner, 2 venstre halvlang, 2 venstre halvlang, 4 høyre over krøn, åpner, nyper 2, denne åpner og nyper 2, 80, 4 høyre, 4 venstre over krøn, 50, hold høyre over krøn, 4 venstre, nype 3, nå nype 3, 80, krøn 50, sprett, 6 høyre, nype 3, denne nype 3, over krøn, så nyper den 3 igjen. Så får den 2 venstre halvlang over krøn. 2 venstre. 60. Lite hopp. Omgående 3 venstre. 3 høyre over krøn. Åpner. 6 venstre over krøn. Nyper 4. 100. Denne nyper 4. 5 høyre over krøn. 50. 3 venstre over krøn, 3 høyre minus, 120, så får du en 3 høyre, 4 venstre over krøn, 30, 4 høyre, 4 venstre over krøn, der den kingsen og 120, 4 høyre, 100, 5 venstre, er dette 5 venstre? Det var 4 venstre, tenker jeg. Er det varsler du kan? Er det 4 høyre? Det var ikke varsler du kan. Faen. 105 venstre. Krøn. 105 høyre over krøn. Nyper 2. Denne nyper 2. Den neste her. Ja. Omgående 2 venstre. Kinks 80. Varning 3 høyre over krøn. 5 venstre. Krøn 30, 3 venstre pluss 50, varning 3 venstre over krøn, så en 2 høyre. To venstre, liten krøn, 5 høyre, 30,
tre venstre, tre høyre over krøn, kort fem venstre, tre høyre halvlang nyper to, over, nei, den nyper, og så det to ganger krøn. Tre venstre, krøn, fem høyre krøn, 150, fire høyre 150, så det hopp, 30, spredt, 200. Krøn, omgångene fire høyre og nyper to over krøn. En gang til. Fire høyre, nyper to over krøn. Så får du en to venstre. Tre høyre pluss over krøn. To venstre. To venstre her. Yep. Kort fire høyre over krøn. 30. Krøn 30. Fire høyre over krøn. Tre høyre. Tre venstre. Her tre høyre. Så får du en tre venstre. Tre høyre pluss over hopp. Seks høyre over krøn. Omgående to venstre. Omgående to venstre. Omgående to venstre. Kort fire høyre. Tre venstre åpner. 30. To høyre. 30. Halvlang nyper fire over bro. Varning. Varning. 30. To venstre over krøn. 50. To høyre. 30. Fire høyre nyper. 30. Så kommer vi til mål. Og da har du en tre venstre halvlang over krøn.